og så er Myhre finner seg vei fram også på inner der. Så her er det tøft nede i Hemsedal. Og det er han som kommer ut i irriteten. Og så er det oppe helt oppe på siden der. Og kommer med Olof Berhamborn og Jan Ternativen. Andreas Myhre som slenter. Andreas Myhre har fått skapet seg en andre plass etter rett for å blåre. Andre plasseringen. Vi har det bra. Men skylder de to rikere av fjerde. Vi røyer oss på fjerde da. Så de to bakere gikk rett i alternativ på denne første runde. Vi hadde dem igjennom velodromen. Det er også med hånden da, altså. Det har vært veit på her utover Jørgensteinen. Myhre, det ser vi jo. Så er det Røyra som ligger på fjerde der. Se hvem som går i alternativ størrelse på nå. Det er Røyra som går på fjerde posisjon. Og så kommer vi fortsette å spille med Andreas Myhre. Det er Bjørn Tato, Høyre på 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 Høyre Myhre og Årekvall, de får begge to ut der. Jeg synes ikke at det gikk på. Så kjører fredag fremme. Nå skal vi se på noen spørsmål. Nei, Myhre, Myhre tverrer. Myhre tverrer, skjer det på da. Myhre blir stående. Da blir stående.